Da skal jeg gå gjennom vår 18, oppgave 2 på del 2. Her har vi gitt en sirkellikning, der de sier at den likningen for en sirkel kan skrives på den formen x i andre pluss y i andre pluss ax pluss b y pluss c skal være lik 0, der du har a, b og c er konstanter. Og dette her er jo ikke helt den samme. Så vi er vant til å skrive, der vi gjerne tenker at vi har skriv den på denne formen her, med x minus x0 i andre pluss y minus y0 i andre er lik r i andre. Sånn at det vi nå skal gjøre, det er at vi skal ta og bruke disse tre punktene her for å kunne bestemme disse a, b og c konstantene som vi da har der oppe. Og da vi da må bruke denne generelle formelen. Og så vet vi da at når vi da har den generelle formelen på her, skal jeg ta og vise, så er det sånn at da som da er x0 og y0, det er jo sentrum. R er jo radius, men nå får vi vite tre punkt som ligger på sirkelbua. Det vil si at vi får vite disse x-ene og y-ene da her. Så det vi gjør, det er å lage til tre likningssett, ett for hvert av punktene A, B og C. Der vi setter inn 3 minus x0, fordi at ikke vi ikke vet sentrum, i andre, pluss y, som er 9. Og da var det jo en liten feil. Y var jo ikke 9 her, den skal være 8. Skal vi se. 8 er da den. Så neste punkt, det er da 9 og 6. Da setter vi inn 9 og 6 som x og y. Og det siste er 13 og minus 2. Så da setter vi inn 13 og minus 2. Da har jeg tre likningssett her. Når vi da har tre likningssett, så kan vi da bestemme x0 og y0, altså sentrum i sirkel, og vi kan bestemme radius, for det er tre ukjente. Så da løser jeg likningssettet med å bruke kommandoen løs, og så skriver klammeparentes, og så tar jeg de tre likningene som jeg har. Her er det 1, 2, 3, altså dollartegn linje 2, dollartegn linje 3, dollartegn linje 4, slutt klammeparentes. Og så lager jeg en liste med variabler, sånn at jeg da får oppgitt hva som da er variablene da her. Og da ser vi her at vi får to løsninger. Vi får x0 er lik 3 og y0 lik minus 2. Radius er lik 10, eller radius skal være lik minus 10. Men nå vet vi at radiusen den er jo et positivt tall, så da ser vi vekk fra siste løsningen her. Så det er denne vi skal ta oss og se. Og da har vi bestemt sirkelsentrumet, og vi har bestemt radius. Da kan vi ta og sette det inn i den generelle formelen, og så finne ut hva var det vi gjorde da der. Så det jeg da kan gjøre, det er flere måter. Jeg kan kopiere, nå kopierer jeg denne her. Så slipper jeg å skrive den innat her. Så har jeg den der. Så husker jeg nå at x0 var 3, y0 var minus 2 og r var 10. Så kan jeg bruke den, sette inn r, skal være 10. X vet jeg ingenting. X0 skal være 3. Y, da er jo den generelle formen den skal være der. Og y0, den skal være minus 2. Og så setter den inn og får da denne. Og når jeg da har dette uttrykket her, så kan jeg i tillegg be om å få det regnet ut fullstendig med å bruke den utvid-funksjonen der oppe. Da har jeg både satt det inn og regnet ut. Alternativet er jo at vi kan skrive inn så klart her. Men da ser vi her at hvis jeg da brukte den der regnet ut her, så var jeg like langt. Så da må jeg opp på at, så jeg får bare det bruker det en gang, den der kommandoen her. Men da ser vi her at dette formet her er den vi skal ha der. Så la oss nå sette inn, sånn at vi da har da
standarder. Så har vi da den. Ta den på ny linje. Ja. Og så ber jeg da her nå at den skal være regnet ut. Så hvis vi da ser her på dette, det er da at her kan vi da finne igjen. Vi har x i andre der, det er den, pluss y i andre, det er den. Så står det pluss ax. Altså ax, det har vært da minus 6x, altså a'en er minus 6. B'en, det har vært da by, den finner jeg her. Og da er b'en 4. Og c'en, den står at den skal være da pluss c. Og da ser vi her at der står da pluss 13, c er ikke 13, for jeg må også passe på at det skal stå likt 0 på den andre siden. Sånn at c'en, den blir da lik 13 minus 100, så er den. A, den er jo da minus 6, og b'en var 4. Og da har vi funnet svaret på på den oppgaven som vi da har der på A-en. Og vi har funnet svaret på B, så her kan vi, er vi da ferdig med den oppgaven. Viktig å huske når vi skal sette opp likningssystem, at vi gjerne begynner med det som er kjent, og så ser vi om vi kan bruke det til noe. Og så kunne vi nå snakke om dette her stemte med sirkelen. Og da kan det prøve ut selv. Så når jeg tegner punktene inn, A, B og C her, og tar og tegner sirkelen, trykker på den, så ser vi her at dette her ikke har vært en sirkel. Og grunnen til det er at jeg ikke har skalert, så jeg må rett og slett ha 1 til 1. Det er det første som jeg må ha. Sånn, og så må jeg da passer på at jeg har at jeg da får samme skala på disse, sånn at jeg da har den, og da kan det være lurt å ta og justere den, sånn at jeg da har disse. Og så skal jeg ha en til en der. Og da ser vi her at når jeg da tegner noe 1 til 1, så fikk jeg sirkelen, og de tre punktene lå på plass. Så husk, hvis det får noe som minner om ellipser, så er det, har det ikke tatt 1 til 1. Lykke til med å prøve selv.